Da skal vi gå gjennom oppgave 5.23b. Og her skal vi regne ut uttrykket som er 4a pluss b opphøyd i annen. Nå må vi huske på første kvadratsetning, fordi at vi har her en parentes, det opphøyd i annen, vi har pluss imellom. Og da skal vi først ta det som står før plusstegnet her, altså 4a, og det skal opphøyes i annen. Så er det pluss 2 gange 4a gange b pluss 2 b opphøyd i annen. Det som er viktig er at det som nå står her må erstatte det som står på plassen til a i formel for første kvadratsetning. Så derfor så blir det 4a, viktig med parenteser, 4a opphøyd i annen. 2 ganger det som står her ganger det som står der, pluss det som står der i annen. Når vi har 4a i parentes opphøyd i annen, så er det det samme som 4 i annen, som er 16, ganger da a i annen. Så vi får 16a i annen. 2 ganger 4 er 8, så da får vi 8ab, og b i annen blir stående som b i annen. Og da er vi ferdig med oppgave 5.23b, der svaret er 16a i annen pluss 8ab pluss b i andre.